Det er nå dinest at han skal være konge over Norge, som er ektefødt sønn av Norges konge, uten vondskap eller vetløse tek makt med han. Men om disse ting driv den eldste fra riket, da skal den samfeidre bror hans være konge, som erkebiskopen og lydbiskopene og de 12 viseste menn hvor hvert bispedømme som de nevner med seg, tykker er best skikket til det. Skulle det komme en krig, da sender vi båd til alle menn om at de kommer og strid for land og konge. At de strid for borna våre og kvinner og verner deg mot fienden som rydder seg inn i landet. Ta våpenet dykker og gå først til den stad på valen der striden er heitast. Vi skal ikke være redde, for sanningen er med oss. Og hun gir sverdet våre kvass og spydet våre spisse, og gir pilene våre en fullkommen siger. Hver eneste fylking samler seg under sine egne merker. De bles i lo, ryttarene fær først og hermennene etter. Vær ikke redde, ikke redde, drotten er med oss, ikke redde.